Vi har med oss noen sjøfolk her I studio. Ikke akkurat pirater, men... eller, det egentlig pirater? Kan du si første navnet dere? Erik Jørnvik. Line Stenberg. Og dere har nå seilt ifra Belfast og til Ålesund. Hvordan var det? Nei, vi hadde en litt tøff tur med vind og sånt noe, så vi ankret opp I Skottland. Så vi avbrøt av reise, men det var en fin tur. Var det tegn til sjøsyke og sånn? Det var noen som var sjøsyke, et par stykker, men det gikk fint da. På det høyeste hadde vi 5 meter høye bølger, så jeg skjønner godt at noen følte litt på den bevegelses. Hvordan kom dere på ideen at jeg skal bruke en uke eller to på å seile I sommer? Jeg har faktisk vært ombord I 2 måneder nå da. Oi. men jeg var med som medseiler I fjor, og det som ble jeg kjent med de ombord, og da nå I år så vi med som vaktledere I stedet for medseilere, så vi har mer ansvar for de som er medseilere I år da. Første reis, folka. Ja. Så du også har vært med I tålskips før? Ja, jeg var med I fjor på Christian Radich, og så har jeg seilt med ATYLA et par ture tidligere. Så. Hva spesielt med den båten, ATYLA? Det samholdet, vi ikke så veldig mange ombord, sånn som på de store skipene, der det kanskje 150 ombord, vi var 15 på forrige tur, så du blir veldig godt kjent med alle. Det som veldig spesielt med dette skipet at vi fra veldig mange forskjellige land, vi var fra 9 forskjellige land på turen hit, så du blir kjent med mange forskjellige kulturer og mange forskjellige typer mennesker da, og ja. Det vanskelig å gjøre seg forstått da, når du mange forskjellige språk og kulturer? Nei, det spennende å møte nye mennesker fra forskjellige kulturer og lære seg å kjenne forskjellige typer mennesker. Og nå dere I Ålesund. Hvordan det å være I denne byen? Jeg synes det veldig kjekt å være tilbake til Norge da. Jeg har vært på reise I 2 måneder, så det kjekt. Det skulle gjerne vært litt finere vær selvfølgelig, men ja, det veldig fint å være I Ålesund. Det kommer det, fine været. Har dere fått sett dere noe rundt? Ja, vi har vært litt rundt, men tenker å ta oss en litt dypere tur inn I byen I dag. Så. Hvis det ungdommer som ser på noe som lurer på, kanskje dette noe for meg neste år, kan dere si liksom, hva er liksom det beste argumentet for å hive seg med og bli med på Tallships Race? Det et eventyr, rett og slett. Du trenger ingen tidligere erfaring for å ha vært med. Du lærer alt ombord, og det kjempekjekt. Du lærer ikke bare å seile, men å samarbeide med folk. Du lærer om å kommunisere, og ja, det en fantastisk opplevelse å se verden fra en litt annen vinkel, da, på en måte. Ja, seilingen jo en ting, men hva gjør dere når dere kommer I havn? Det noen aktiviteter for dere her? Ja, I havn så blir det noen ganger så blir det litt, noen dager så blir det jobbing, og andre dager så har vi veldig mye fritid, så vi finner jo på mye rart, og prøver å finne på ting som de forskjellige stedene har å tilby, da. Så aktiviteter som avhenger av hvilken by vi I, og så videre, og så videre. Og så I alle tålskipsreishavnene så det crew parade I dag, så den her I Ålesund klokka 5. Hva skal dere gjøre der? Vi skal få være med da, så ja, vi har ikke noe helt planlagt enda, men vi får se hva det blir. Det blir ikke som en sånn russetog der alle finner på stands? Nei, men det kan minne om, det mye musikk og det god stemning, så dere får ta turen dit. Den oppfordringen går videre. Tusen takk skal dere to ha. Lykke til videre I seilasen. Vi skal lære litt sjømannskap. Det jo mange ting som man må lære der. Blant annet kanskje å lage tønne. Lisa Valgheim, og du ute I Ålesund sentrum.